Ja, da skal vi utvide denne her start-stopp-oppkoblingen til en dreieretningsvenner. Vi skal få motoren til å gå begge veier med bruk av to forskjellige startknapper. Det første vi må gjøre, det er å sørge for at skapet er spenningsløst, at det ikke er spenning på skapet, det må vi være sikre på. Det vi gjør da, det er å utvide installasjonen med en kontaktor til. Den setter jeg her på siden. Og det vi skal gjøre nå etterpå, det er å legge opp ledninger ifølge tegningen. Nå ordner vi hovedstrømmen først, og så tar vi styrestrømmen etterpå. Da har jeg koblet til den andre kontaktoren, Q2. Og så har jeg koblet til disse forbindelsene her. Det som er viktig når du kobler til her i hovedstrømmen, det er at en av lederne må bytte plass. I dette tilfellet så går 2-en til 6-en, og 6-en til 2-en. For å få dreie retningen på motoren, så må to faser bytte plass i systemet. Og det er gjort her på undersiden av kontaktoren. Det er også viktig å koble de ledningene som går inn over motorvernet, at ikke de kommer på feil side. Det neste vi skal gjøre nå, det er å gå løs på styrestrømmen. Da skal vi utvide med en til startknapp. Vi skal bruke samme stoppknapp, men vi skal ha en ny startknapp. Og så skal vi også sette inn lamper for høyre, et grønt lys, og et lamper for venstre, også et grønt lys. Så nå skal jeg legge inn de forbindelsene her. Og det blir de siste forbindelsene vi skal ha før vi skal sette på spenning og prøve anlegget. Nå har jeg satt på to grønne lamper i døra her. Denne skal være drift for venstre, og denne skal være drift høyre. For å få til det, så er jeg nødt for å bruke en hjelpeblokk til kontaktoren. Den setter jeg der. Og så setter jeg en like en på Q2. Den slår inn og drift mot høyre. Så skal denne lampen lyse. Q2 drift mot venstre. Nå skal denne lampen lyse. Da er det å sette i gang og legge ledninger. Da har jeg koblet til den første lampen. Drift til høyre. Jeg har lagt forbindelse mellom F2 som 95. Ned til Q1 sin hjelpeblokk, som er satt på toppen, nummer 53. Jeg har lagt ifra 54 på Q1 sin hjelpeblokk, ned til X1 sin 12. Videre fra X1 sin 12, ut til lampa sin 1. Fra lampa sin 1 til X1 sin 10. Og så har jeg samtidig lagt opp klar til fra lampa sin 2 opp til venstre, lampa for venstre drift sin nummer 2. Som jeg sa, F2 sin 95 og opp til hjelpeblokka på Q1 sin 53. Jeg har lagt opp fra hjelpeblokka sin 54 ned til X1 nummer 12. Ned på her. Fra X1 sin 12. Denne her. Og opp til lampa for høyre drift sin nummer 1. Så har jeg lagt ifra X1 sin nummer 10. På lampa sin nummer 2. Forbindelsen mellom lampe med høyre drift og venstre drift. Det som gjenstår nå, det er å få forbindelse mellom lampe 1, lampe til venstre drift, sin nummer 1, inn til rekkeklemme nummer 13, fra rekkeklemme nummer 13, opp til Q2 sitt hjelpeblokk, 54, fra nummer 53 på Q2 sitt hjelpeblokk, og over til
Q1 sin hjelpeblokk nummer 53. Det skal vi gjøre nå. Da er skapet ferdig koblet. Vi må pynte litt, stripse opp ledninger, sette på deksler, og ikke minst funksjonsteste det. Vi må også måle at vi har rett spenning før vi setter det i gang. Da har vi satt på litt deksler og stripset opp litt kabler, og vi skal sette spenningen på og se at det virker. Det første vi må gjøre er å måle at vi har rett spenning inn. Nå slår vi på sikkerhetsbryteren. Ser at vi har spenning inn til skapet. Finner frem et multimeter og setter det på volt vekselspenning. Ja, vi tar og måler på oppsiden av sikringene her. Det har vi 234 volt. Vi sjekker ut alle fasene for å være sikker på at alle fasene er med oss. Det ser bra ut. Da er det å lukke døra. Først slå opp sikringene. Så lukker vi døra og sjekker at det virker. Da kjører vi høyre først. Og mens den går, så kan vi jo kontrollere forriglingen. Trykker jeg inn denne knappen her, så er det ingenting som skjer. Så må jeg stoppe den. Så skal vi sjekke drift venstre. Og den virker like godt. Med lys.